kan man sette faste tenner på implantat med en gang? Nå skal vi høre tannlege Adrian Matik og hva han sier om det. Alle kursene som jeg har vært på i siste periode, jeg har fokusert veldig mye på implantatprotetikk. Overalt, internasjonalt, alle sier at hvis du kan belaste en implantat når du setter den inn, da er det best for, egentlig for implantaten, også for pasienten. Det er noen gang at man kan ikke gjøre det, fordi det er stort avhengig av din egen kropp. Ja? Når vi skruer inn en skrue i beinet, og hvis, hvis beinet ditt er mykere, da den sitter ikke så veldig fast, og da kan vi ikke belaste den. Det finnes noen grenser der. De få gangene når det ikke går å belaste med en gang, da har vi alternativen til å bruke en protese som en midlertidig løsning, og så belaster vi etter mellom 4 og 6 måneder